Vår hovedfunksjon er å være pastor i denne menigheten. Mange gode medarbeidere som gjør det mulig å drive menigheten, og det føler vi fungerer veldig bra. Å komme ut i frihet og få virkelig tørre å slippe seg løs og henge seg til Gud i lovsang, ja. Det er vårt ønske. En gang i måneden, da bruker vi å ha sånn bibelgruppe, og så er vi med enten med Stenove eller Ragnhild, og så finner vi på masse gøy sammen med mange andre. Det spennende med ungdomsarbeid, og det er at det er så utrolig mange mennesker du kan, og folk som er innom her, og som blir bare møtt av Gud. Vi har fellesskap hver onsdag. Der vi lovpriser Gud, og vi deler med hverandre og Guds ord, og fokus på Guds ord, altså, ja, på Jesus. Vi som kristne, vi kan holde sammen og ha fellesskap i lag. Det der er Gud virker, da, når vi er sammen. First time I came here, it was like, yeah, it was very good, because before I couldn't understand Norwegian, so they have this translation. So it's good for me to understand, because it's very important to understand what they're preaching. The best thing on this church, the reason why I really like is some English songs, praise and worship, yeah. And then they have also Norwegian. Lovsangen, jeg liker den veldig godt. Det er et tydelig, klar forkynnelse for Guds ord. Også er det et fint fellesskap. At det er at alle typer mennesker kan komme og være her og føle seg velkomne. Før jeg landet her, så har jeg gått rundt i mange menigheter, og jeg trivdes til alle plasser, men jeg tenker at det er det som er kanskje mest spesielt her, det er nettopp det at her er alle typer mennesker, og alle sammen er like velkomne. Vi sier bare at det kom og bli kjent med oss. Og da blir du kjent med Jesus også, tror jeg. Ha ha ha.